Vi befinner oss fortsatt i New York, the city so nice they named it twice, der Janne står klar med desserten. Her, folkens, kommer det dessert. Som glamberis, bær med is. Frysen her var jo feil med, så isen har rett og slett smeltet. Ja, men det gjør ingenting. Jeg elsker smeltet. I og med at det ikke er mitt eget hjem, så vet jeg ikke om sånne ting. Så det er litt sånn uforutsette ting i New York City. Smeltet is er like god som kald is. Ja, men det skulle jo ikke vært det da. Nå skal dere spise og koste litt. Jeg skylder skjeia mi. Nå er det en liten overraskelse. Bare kos dere, dere. Hold samtalen i gang. Spis den suppa. Det var godt, ja. Herregud. Du likte desserten, Ingar. Desserten, den der med bær og is, er jo my favorite. Var nydelig. Jeg tror vi får det. Ja, for deg som fyller ditt, og ja, deg vil vi gratulere. Alle i ring omkring deg vi står og ser når vi vil marsjere. Bukken ikke, nei, jeg snur oss omkring. Danse for deg med hopp og sprett og spring. Ønsker deg av hjertet alle gode ting. Og si meg så, hva vil du mere? Gratulerer! Jeg har bursdag, da. Jeg hadde helt glemt det. Gratulerer med dagen! Tusen takk, Janne. Så hyggelig. Når vi, vet du. Takk, takk. Er det en bursdaggave? Ja. Jeg ønsker deg alt godt. Du er en fantastisk skuespiller og klok venn som jeg setter høyt. Glad i deg, klemt fra Janne. Skjønner du? Her snakker vi glemt. Ja, men jeg skjønner det. Du er så søt, altså. Tusen hjertelig takk. Er det gave? Det er gave. Det er ikke så pent pakket inn, for det raker jeg ikke. Men jeg synes posen på en måte var litt... Den skal jeg ta håret på. Er det hun, Mariah Carey? Hun har alltid hatt lyst til å hilse på. Nei, det er jo mitt idol, Sarah Jessica Parker. Hun er mye skjønnere. Det er hun med trappa. Hun med trappa. De var jo så trappa henne. Trappas egen kvinne. Nå er jeg spent på hva det er. Jeg visste at det var det jeg ønsket meg. Fikk du det du ønsket deg, Ingar? Neimen. Nydelig kake og bursdagssang og lue. Jeg fikk en gave, en New York-lue som jeg... Som du ønsket deg? Jeg mistet min for 2 år siden, og som stjal min. Nå fikk jeg en ny i dag. Så fint. Du ser som Harrison Ford! Den er du ligner på Harrison Ford! Ja, det gjør du! Ja. Du helt... Nei, men, kan vi ikke ta ringen da, kjenner hun? Push, nå tar vi innbringen, skål for Ingar! Og så skal vi presse kalle deg, Toilette. Jeg synes Ingar skal få hjertet, da. Tusen takk. Ingar får hjertet. Skal ha hjertet. Du har stått og bakt dette her for meg, altså. Ja, kan jeg jo innrømme at... Det har du gjort. Ja, men jeg har kjøpt det for egne penger. Trenger hjem. Ja, trenger ikke å si... Ja, men er det ikke litt marsipaner? Skal man lyve at man har bakt, egentlig? Skål for Ingar! Skål for Ingar! Det er jo hyggelig at dere setter sånn pris på at jeg har bursdag. Men nå blir det underholdning. Jeg trodde dette var underholdningen, da. Ja, det trodde jeg, med bursdag. Det er underholdning i seg selv, men nå kommer underholdningen i underholdningen. Nå er jeg spent. Dette er jeg ganske spent på selv, for jeg hører at dette er veldig New York fashion. For det er det alle New York gjør nå, som er det siste, at når man har middagsselskap sånn, så kommer det hjem en person som kan gjøre noe spesielt med spesielle evner. Så ta godt imot Psychic Dina. Nice to meet you. Nice to meet you too. Hi, Dina. Hi, how are you? My name is Janne. This is my party. This is your party? Altså, hun er da synsk. You are? Yes. Og vi snakket jo litt om stjernetegn i går, og dette er jo da sprøtt. Men dette har jeg skjønt at det er veldig New York fashion. Jeg er livredd selv, men jeg synes ikke. Ja, ja, vi er alle redde. Hva tenkte du om den synske damen, Marianne? Når hun kom inn i rommet, så merkte jeg i hvert fall Weberen og jeg ble veldig sånn... Oi, ups! For det er jo noe litt sånn skremmende over det. Ikke sant? Fordi at hvis hun virkelig er synsk, hvis hun virkelig er en person som bare kan se på deg, og så vet hun alt om deg, alt om din fremtid, det er klart det er skremmende. Jeg er veldig honest. Jeg ser alt jeg ser. But I'll leave the bad things out. Yeah. I'll say the good things. That's nice. This is his birthday today. Happy birthday. Thank you very much. 55 years old today. Oh, no, 55 years young. Thank you very much. You're right. Let me do the birthday boy. Yes. Yeah. I want to do him. What do I do then? Nothing? I want you to ask any question you want. Anything at all. And I will answer it for you. Truthfully and honestly.
Do you think I'm going to work in another country as Norway? Pick one card. You've been wanting to do this. Yes. For a long time. For a long time. Yes, I see that, for a long time. But for some reason or another, you're not putting one foot forward. No, I don't. You've been, how do you say, procrastinating. Mm. Like you're holding back yourself. Mm. Only because of some struggles and some things that you need to sort out. Because at your doors, your heart, your soul, your mind, is all yes, you can. Hva syntes du om dette da, Ingar? Når mennesker snakker til deg på en sånn hjerte-til-hjerte-måte, så, på en måte, så er det skjoldet litt borte da. Så jeg bare tok det til meg, og da klarte hun traff meg. Come on, Ingar. Don't be afraid no more, do it. Og da kjente jeg at jeg ble litt sånn... Jeg er litt rørt av måten hun snakket til meg på, rett og slett. Det er hele stemningen, atmosfæren rundt henne. Jeg ble litt rørt av det. You're going to be a very, very wealthy man. Extremely wealthy. Beyond your dreams. This show that you're doing is going to be very good. And this tells me that you're making decisions. You haven't decided where exactly you're going to put this decision yet. Mm-hmm. But whatever decision you're going to make is going to be very good. Mm. So I'm going to tell you something and advise you in something. Don't think too much. Go with your heart. Dette var gode nyheter, Vebjørn. Hmm? Jo, altså jeg fikk høre mye rart, og veldig mye positivt, og det var ikke måte på hvor rik jeg skulle bli, og hvor bra ting skulle gå. Så det er jo, til sånn sett så burde jeg burde jo bare, dette her var veldig fantastisk, og stemmer jo helt, men fremtiden vet jo ikke noe om uansett, selv om hun kanskje er synsk, så er jo ikke, har jo ikke fremtiden kommet ennå. Mariana. She's a very reserved person. She doesn't show her feelings outside. She keeps everything hidden. Skjuler du følelsene dine, Mariana? Det stemmer jo ikke at jeg holder alt inni meg, da. Jeg får jo egentlig... Egentlig? Tror jeg selv, da. Men man møter seg selv litt, ikke sant? Man blir litt sånn, oi, ja. Nå, kanskje det stemmer. You're worried. Don't worry anymore. Okay. I'm very good at being worried. I know. And you worry about little things. I worry about everything. The big things she can handle. It's the little ones. Yeah. The worries, don't worry about that. You're going to leave those worries behind you. And you're going to start whatever you want to start. It's going to be good for you. Er du overbevist, Janne? Man kan sitte som en psychic og si veldig mange generelle ting, og så blir man imponert, da. Mm. Så det er jo litt tøys og tull også. Men jeg tenker at det er sånn i livet, at hvis man trenger noe fra løften, og en kan bruke det, da, hvis en kan få noen positiv boost av det, så why not use it? Gjør det. Thank you. Thank you so much. Thank you, lady. You forgot to do me. Bye. Okay. For en nydelig kvinne. Tusen takk for en fantastisk kveld. Jeg håper ikke det ble for skremt av psychic Dina. Men det er visst den hotte trenden i New York, og dere som bare maler får jo ikke med deg sånn. Nei, så det gikk jo veldig bra med alle sammen, så... Ja, de gjorde jo det. Vi kommer ut og blir så suksessfulle at vi har ikke dette å bære. Det er vi som skal takke deg. Takk til Janne Formo for denne vidunderlige kvelden. Ja, jeg håper dere hyggelig. Takk for første gave, takk for alt. Topp kveld, altså. Tusen takk. Dette blir ikke siste gang, sier jeg bare. Nei. Har det vært en fin bursdag, Ingar? Jeg synes det har vært en vidunderlig kveld, og ikke minst underholdningen. Spot on. Ja. Hva med deg da, Marianne? Den har vært litt annerledes enn jeg trodde. Og så har den vært overraskende på en veldig positiv måte. Ja. Er du fornøyd selv da, Janne? Jeg har hatt veldig fine gjester. Og maten var bra, tror jeg. Selv om jeg kanskje skulle ønske at noen ting hadde vært litt bedre. Ja, hva sier du, Ole Martin? Vi er jo i New York, og dette er jo et amerikansk måltid på veldig mange måter, men jeg vet ikke hvor elegant jeg synes det er. Forretten synes jeg blir for heavy. Jeg synes hovedretten din er også litt sånn for rotete. Og desserten din blir også litt sånn halvveis i og med at isen smelter og sånn, selv om bærene sikkert er kjempegod i seg selv. Så midt på treet, men allikevel en ganske god dag nummer to. Og vi er jo tross alt i New York. Da er det tid for å trille, rulle, kaste terninger. Først for maten. Som helhet, så blir det litt sånn...
det ble litt mye, på en eller annen måte. Det er det jeg må si. Og det er jo litt trist, for egentlig så har jeg mest lyst til å bare si topp, topp, topp. Men det er jo en konkurranse, da. Det er jo en konkurranse. Ikke sant? Og, så jeg må jo kanskje være... Nådeløs. Liker det ikke. Men jeg føler at som helhet så var den der pumpkin, den gjorde litt, la litt demper på resten av måltidet, fordi den var litt for tung. Mm-hmm. Jeg spiste nok litt for mye av den, så jeg må gi terningkast 3 på maten. Det var strengt. Vebjørn? Jeg må jo være ærlig. Ja, det må du. Altså, skal man gi en toppkarakter, så er det jo helt sinnssykt. Ja. Og, hvordan var dette da? Dårlig var det jo heller ikke. Nei. Jeg vil gi... Derfor vil jeg gi... Janne, for maten, en god treer. En god treer. Ingar? Altså, hovedretten var altså helt i høyeste klasse, akkurat som jeg ga i går. Altså helt top score. Mm. Desserten, bær og is, top score. Men jeg må trekke litt ned på forretten. Forretten, som var gresskar som ikke falt helt i min smak. Så, Janne, you have to forgive me, but it's gonna be... Number 5 today. Ah, not the highest score at 6, but the 5. Det ble god i engelsk. Please forgive me. I love you because. Det betyr at Janne får kun 11 poeng for maten, men hva med atmosfæren? Som vertinne så er Janne en 6-er. Hun er veldig, veldig nydelig og til stede oppmerksom og ja, virkelig helt elskverdig på alle mulige måter. Atmosfæren, helt fantastisk. Underholdningen, nesten toppkarakter det også. Lite trekk på at jeg personlig da, syns at underholdningen kanskje bare skal være... Underholdende. Bare skal være glede, og på en eller annen måte så kan dette bli litt mer sånn... Alle blir litt sånn... Så for meg så blir helheten i dag 5. En femmer. Vebjørn? Atmosfære, fantastisk. Underholdningen, god, overraskende, samtidig som jeg har en naturlig skepsis. Ja. Og når du er skeptisk, så er det enten topp eller bånd, eller altså, ikke sant? Da er du jo helt ute i... Hva vil du gi? Jeg vil gi... Derfor så... Ja, nå er vi spent. Hele Norge sitter og er spent. Ja. En femmer. En femmer. En svak femmer. En svak femmer. Ingar? Altså, fra jeg kom inn døren der, så var atmosfæren helt på topp. Og så? Og det sank ikke i løpet av middagen. Nei. Det var helt topp. Og så kom hun Dina, psychic woman. Uh-huh. Atmosfæren steg. Så den lå liksom og lurket opp under highest score all evening. Uh-huh. Så for atmosfære, Janne, jeg er nødt til å gi deg en klar 6-er. Og med 16 poeng for atmosfære kan enkel hoderegning fortelle oss at Janne ender opp med 27 poeng totalt. I 4-stjerners middag i morgen. It's so good, you know. Vet du hva? Nå blir jeg så skuffa. Wave here, you know, to get the smoke away. Velkommen skal dere være. Herregud! Det er det der! Mitt er balls. Jeg tror ikke han har lagt fra bunnen. Nei, overhovedet ikke, for det har han ikke signalisert at han kan. Oi. Den som lever for sent. Oi! Jeg er spent. Monster.